Når en oppdager et barn i førskolealder som stammer, er det viktig å tidlig få kontakt med en logoped. Logopeden er en fagperson som kan gjøre faglige vurderinger og sette i gang viktige tiltak i en tidlig fase. Da tilmeldingen kom og det var nevnt stamming, så er det første prioritet. Barn med stamming skal helst ikke vente. Mine tanker om å stamme. Da sier du til meg at du syns det er litt dumt å stamme. Mm. Men før så tenkte du litt løve, og nå tenker du litt skilpadde. Det første logopeden gjør er å kartlegge stammingen. Det var viktig for meg å se hvordan stammingen hadde utviklet seg. Hvor bevisst Aksel var på stammingen sin, og hvordan det preget hverdagen hans. Ser du at den er nesten som fjøren? Den er lett og myk. Det var viktig for meg å vite først og fremst hvem er Sofie, og hva er hennes sterke sider som jeg kan bygge videre på. Det var selvfølgelig også veldig nødvendig for meg å vite hva type stamming er det. Hvordan er frekvensen av stamming? Er barnet bevisst sin egen stamming? I så fall, hvordan det kom til syne? Trengte også å vite noe om det er blitt, om vi har gjort seg opp noen tanker eller følelser rundt sin egen stamming. Det viktigste budskapet er jo da å analysere, ikke sant, grad av brudd. Både når det gjelder mengde og når det gjelder kvalitet på bruddene. For det er det som avgjør om jeg skal gå inn med direkte behandling eller ikke. Hvis barnet reagerer negativt på stammingen med for eksempel å unngå ord og situasjoner, er det viktig å sette i gang tiltak i forhold til dette. Har det vært noe stamming i helga da? Noe. Noe stamming? Mm. Husker du noen spesielle ord du stammer på? Det var et bein. Når det gjelder stamming, som er en såpass spesifikk problematikk, så er det veldig viktig at det er en logoped som følger opp barnet. Det er ikke alle som har kompetanse på taleflytvansker. Derfor er det viktig at barnet får den riktige oppfølgingen som det skal ha krav på. En logoped er ekspert på taleflytvansker. Logopeden skal gå inn og være god modell. Altså den indirekte behandlingen er veldig viktig. Rådgivning til foreldre, barnehage, de rundt barna, blir veldig viktig. Og i de tilfellene der barna strever ekstra mye, så er det viktig å gå inn med direkte hjelp til barnet. Avmystifisere det hele, avdramatisere, kunne snakke åpent ut og lære de lurere måter å få ordene ut på, slik at de kjenner at det er mer flyt i talen. Når logopeden jobber indirekte, er det altså tiltak rettet mot de som er rundt barnet. Indirekte oppfølging, det går veldig mye på modellering av flyt, språk, og redusere krav rundt barnet, kanskje tilpasse kravene ut ifra barnets kapasitet. Det handler kanskje om struktur, en ting om gangen, være gode talespråkmodeller gjennom hele dagen. For barnehagen sin del så er det viktig at de som skal jobbe med det aktuelle barnet kan noe om det her med indirekte behandling. Det å tenke eget taletempo, det å legge til rette for gode situasjoner, uten avbrytelser, alt det her som betyr noe. Og tenke hvordan språk bruker man, ikke for vanskelige ord, ikke for mange ord. Og ha ro rundt talesituasjonen. Foreldrene har fått mye informasjon om hva stamming er. Det har vært lagt vekt på å trygge dem. Gi råd om hvordan en kan være en god talemodell. Tok han en fremhauset. Kom han frem med hauet sitt? Ja. Når logopeden jobber direkte mot barnet, er det alltid med utgangspunkt i de utfordringer som det enkelte barn har.
den direkte oppfølgingen, det vil jo være avhengig av problemstillingen, ikke sant? Om det er mye strev, da må logopeden gå inn og jobbe direkte med flyt for å fasilitere mest mulig flyt hos barnet. Mange av disse yngste barna våre må kanskje møtes på en mer sånn multisensorisk måte, der en har begrepene lett og mjukt klart for seg, og at ordene skal ut på en lettere og mjukere måte. Gjerne ved å bruke også andre sanser enn bare syn og hørsel. Aksel og jeg, vi har jobbet med å snakke hurtig og snakke langsomt. Så har vi visualisert dette. Vi har lekt rundt i rommet, beveget oss, snakket hurtig og snakket langsommere. Konkretisert med bomull og stein, hvordan man kan ha myk tale eller hard tale. Det var en gang en konge. Vi har brukt ulike typer tegninger, konkreter, for å visualisere ulike måter å snakke på. For eksempel at en fjær kan visualisere den lette og myke måten å snakke på, mens en stein visualiserer den harde måten å snakke på. Jeg modellerer gjerne den harde måten å snakke på, så kan vi sammen finne ut hva man må gjøre for å for at ordene skal komme lett ut. Evidensbaserte og strukturerte behandlingsprogram som LIDCOM, Restart, DSM og PCI kan også være gode verktøy i logopedisk oppfølging.